President, mitt spørsmål går til statsråd Børge Brende. På klimatoppmøtet i København i 2009 så lovet rike land minst 100 milliarder dollar årlig i klimafinansiering til fattige land innen 2020. Løftet har vært veldig viktig for å bygge tillit mellom rike og fattige land i klimaforhandlingene, og det har vært viktig for klimaets skyld, fordi at vi i rike land får bare krysse fingrene og håpe at fattige lands energirevolusjon er mer basert på fornybare energikilder enn det vår egen utvikling har vært. Derfor betyr klimafinansiering støtte til fornybar elektrifisering av landsbygden, han gir leselys til barn, strøm til kuvøser på sykehus og gir næringsutvikling. Vi vet samtidig at fattige land vil rammes hardest av klimaendringene. Derfor betyr klimafinansiering støtte til at fattige land kan få støtte til å tilpasse jordbruket sitt til klimaendringene. Det er viktig i en verden som skal sørge for nok mat til alle i klimaendringene sin tid. Og nå går det mot klimatoppmøtet i Paris. Men med seg i forhandlingskofferten så har regjeringen foreslått at Norge skal reise til klimaforhandlingene med et kutt på til sammen 1,5 milliarder kroner i Norges støtte til fattige lands klimainnsats. Over 1 milliard kroner av dette kuttet er på budsjettet til utenriksminister Børge Brende, som han er ansvarlig for. Regjeringen har begrunnet det kraftige bistandskutt med flyktningekrisen, men alvorlig talt, president, verden må klare å håndtere mer enn en krise. Hvorfor vil statsråd Børge Brende trappe ned klimastøtten til fattige land når Norge og andre rike land har lovet å trappe den opp? Er ikke det nettopp sånne løftebrudd som ødelegger tilliten som trengs mellom rike og fattige land for å få til en best mulig avtale i Paris? Børge Brende. President, jeg tror det er nødvendig å sette det spørsmålet i en litt bredere sammenheng. Regjeringen har måttet omprioritert 4 milliarder ifra bistandsbudsjettet til også å dekke de økte flyktning- og asylsøkerkostnadene som vi får til neste år. Til neste år så forventer vi ca. 33 000 asylsøkere til Norge. I tråd med hva tidligere regjeringen har gjort, den regjeringen som Holmås satt i, brukte 10% av bistandsbudsjettet på å hjelpe folk som har behov i Norge med langt lavere tall. Og våre naboland, rød-grønne regjeringer i Sverige, regjeringer i Danmark, i Nederland, alle benytter seg av den muligheten som det internasjonale regelverket også innebærer, at man kan bruke det på å hjelpe folk som kommer til vårt land. Og Norge er ikke den samme situasjonen som vi var for bare få år siden. Oljeprisen er halvert. Vi står overfor økende arbeidsledighet. Vi greier ikke å håndtere den store asylstrømmen uten at vi også må se på den muligheten vi har for blant annet å bruke bistand. Men på det spørsmålet, president, som ble stilt, så kan man få inntrykk av at vi nå ikke skal gjøre noe innenfor dette området. Det er sånn at med det budsjettet som regjeringen har fremlagt, og med tilleggsproposisjon, så vil Norge trolig være det landet i verden som bruker mest krona per hode til klimafinansiering. Vi er fortsatt størst på regnskog. Vi er veldig viktige når det gjelder finansiering av klimafondet. Vi er viktige når det gjelder fornybar energi. Men vi må også ta innover oss at bistandsbudsjettet må bidra til å hjelpe de som kommer til Norge også. Og det tror jeg faktisk at representanten har forståelse for, ettersom med langt lavere tall enn hva vi har i dag, så valgte representantens regjering å bruke 10% av bistandsbudsjettet på flyktninger i Norge. Almas. Det var med all respekt ikke et svar på spørsmålet mitt om hvorfor det var fornuftig å kutte når løftene våre går ut på å trappe opp. Det får meg jo til å lure på om det er klimaforlekterne i regjering som har fått gjennomslag, eller om utenriksministeren bare fører elendig utenrikspolitikk. Og hvis jeg da kan få gå over til utenriksdepartementets budsjettposter på miljø og bærekraftig utvikling, så står det i tilleggsforslaget til statsbudsjettet svart på hvitt at inngåtte avtaler må avsluttes som følge av at kuttene som nå foreslås. Men utenriksministeren har nektet å svare på hva disse løftebruddene betyr, og derfor spør jeg. Har utenriksministeren planlagt å bryte samarbeidet med det lutfattige landet Malawi, der Norge støtter arbeidet med tilpasset jordbruket klimaendringene?
Eller mener utenriksministeren at det er god klima- og utviklingspolitikk å bryte inngåtte avtaler med Nepal, der evaluering av energisamarbeidet har vist positive resultater, men der jordskjelvet nå har rammet hardt? Eller er planen å bryte det nylig inngåtte avtalen med Tanzania om elektrifisering av landsbygda? Jeg krever svar, president. Utenriksminister Børge Brende. President, og så håper jeg representanten også lytter til de svarene han får. Dette er ikke snakk om noe kutting, det er snakk om å omdisponere. I likhet med hva den rødgrønne regjeringen gjør i Sverige, Danmark, Nederland, så er vi i en situasjon, og det håper representanten også kan ta inn over seg, at når det kommer 33 000 flyktninger og asylsøkere til Norge til neste år, vi har all konsentrasjon på hvordan vi skal greie å håndtere dette, hvordan vi skal få ned tallet, så er vi avhengig av bistandsbudsjettet som det er anledning til å bruke til å dekke de ekstraordinære kostnadene første året. Vi må omdisponere noe fra bistandsbudsjettet over til dette. Også som representantens regjering gjorde i sin tid. Og så ta på seg den høye stemmen nå, og nærmest kun fordømme dette uten å sette det i en bredere sammenheng, og forklare hvorfor denne omdisponeringen skjer, det synes jeg ikke er ansvarlig. Og vi vil fortsatt være trolig det landet i verden som bruker mest per hode til klimafinansiering, og det synes jeg representanten også kunne ha fått med seg i sitt resonemang for å være etterrettelig.